Oi! En gang til. Nei, ikke den veien. Andre veien. Au! Gikk det bra? Gikk det bra? Skapa jeg meg? Skapa du deg? Nei og nei. Pass på rumpa di! Au! Og gikk det bra? Igjen. Skadet du deg igjen? Ja. Jeg går. Stå der da. Og så der stupe krokke. Derfra skal pappa stå her. Stå her da. Nei, da tar vi da. Stup krokke en gang derfra, og så hit. Kan du det? Nei, de kan ikke ligge der da. Nei, stup krokke en gang da. Ikke den, nei, gå lenger bort. Åh! Du tok jo på meg! Gå lenger bort her, og så stuper du mot meg. Stå helt bortørst. Nei, lenger bort. Nei, lenger bort, og så snur du deg mot meg. Nei, nå får du vondt. Stå der, og så tar du mot meg. Sånn, ja. En, og to, og tre! Woho! Hvem er flink til å stupe krokke? Mot deg. Ja, en gang til. Ja, der. Fra meg da. Der, og så bortover. Nei. Er du ferdig? Jo. En gang til bare da. Nei, jeg går hjemme med meg. Og du teller. Skal jeg telle? Ja, og jeg er nær og teller.